I dag er den norske fiskeflåta mellom verdens ypperste innen fiskeriteknologi og fartøyutforming. Denne utviklingen har skjedd I nært samarbeid mellom rederier, skipskonstruktører, utstyrsleverandørene og verftsindustrien. Ja, båten gikk jo rett I fiske etter levering, og der har han vært siden. Så båten har jo innfridd på alle måter. Nordtind det fartøyet som har fisket mest I havfisk hittil I år, og det forteller egentlig alt om kvaliteten og resultatet av leveransen så langt. Det som nytt for meg med denne roløsningen her, det at jeg kan sette opp brua sånn som jeg selv vil. Jeg har en pad på siden, så jeg kan flytte radar, ekkolodd, whatever, dit jeg vil. Alt etter hva situasjonen om jeg på seiling eller om jeg I fiske, med enkle trykk så kan jeg få full lysstyrke og dempe det ned også. Når du sitter her fremme, så har du jo over 200 grader sikt ifra stol. Samme bake, på vinsjepulten bake, så det veldig god oversikt ned på trolldekk og attover. Og vi har trekt pulten bra langt bak mot vinduet, og når du står og kjører vinsj, så ser du nesten rett ned på trolldekk. Vard en skipsbygger I verdensklasse. Samarbeidet har fungert veldig godt, og vi opplever Vard som endringsvillig den gangene vi diskuterer endringsbehov. Så vi godt fornøyde. Det veldig kompetente folk I prosjektledelsen, og veldig kompetente folk I de ulike fagområdene. Så samarbeidet med Vard må jeg beskrive som veldig konstruktivt. Jeg kjører forskjellige moder på motor. Jeg kan kjøre diesel-elektrisk, jeg kan kjøre vanlig diesel-mekanisk, og jeg kan kjøre boost der jeg kjører ihop med alt det. Så det også en veldig, veldig pluss for oss. Vi bruker den kraften vi trenger der og da. Vi starter ikke opp unødvendig, men vi har det I reserver. Denne båten, det designet ekstremt lett drevet. Og det har vist seg at det som man sa I designfasen, det har stemt. Båten fungerer veldig godt under steaming til og fra land. Og etter en del mindre justeringer og spesielt læring, så vi kommet der vi skal være og der vi var forespeilet når det gjelder drivstoffforbruket. Vard Electro har utviklet morgendagens framdrifts- og kraftsystem SeaQ Power, som endrer måten skip opererer på. Systemet gir deg øket fleksibilitet, effektivitet og gode arbeidsforhold I alle mulige operasjoner. Fra brua eller kontrollrommet velger du enkelt riktig operasjonsmodus, og systemet settes sømløst opp til å møte valgt operasjon. Kraften fra vinsjene håndteres I systemet. Når vinsjene jobber, blir overskuddsenergien lagret I batterier eller overført til framdrift. Vi trodde jo vel egentlig at vi måtte inn og booste motoren mer enn det viser det at vi må gjøre. På første turen så hadde vi Jeg tror ikke vi hadde start på hjelpemotoren I det hele tatt først. På reka så måtte vi litt inn med den, men det var minimalt. Det var stort sett bare på hiving og en par ganger med trippeltråd ute vi tøvet i is. Men ellers så har vi klart oss med det vi har. Årsaken til at vi velger Vard, det value for money. Det handler om spesifikasjoner. På båt, tekniske krav som vi får innfridd, pris og leveringsdyktighet. Og dette samlet sett årsaken til at man velger Vard, samtidig som vi har den erfaringen fra tidligere bygg, som vi godt fornøyde med. Og jeg sa det flere ganger, før en arbeidsplass. Vi setter bare gliser, og jeg veldig stolt av båten. Og det lett å si det.
Det är en fångstmaskin och det är en superbåt. Vi beställde ett nytt fartyg hos Vard baserat på Nordtind designet. Och det fortæller väl för så vidt allt om vad vi syns om Vard som skipsbyggare och de samarbetsrelationerna och den kvaliteten vi kan uppnå hos dig.